God dag, god dag, og velkommen til Opplanerne snakker, Opplanernes offisielle podcast. Hurra! I dag det episode 14. Mitt navn Yrjan Lund, og med meg i dag så har jeg to av de faste vertene mine. Det Tor-Ida i Stensrud, god dag. Hei, hei alle sammen, hei, hei! Hva like før du ikke rakt i dag? Ja, du vet, jeg har en ivrig sjef når det gjelder å ta bilder, så da stod vi og kverulerte litt sånn på diverse ting, og så kom vi til punktet hvor vi tok bilder, og så var jeg ferdig. Ja, akkurat. Det er greit nok det. Hvordan er det da? Er det bra? Ja. Ok. Altså, jeg kunne vel hatt det bedre, men vet du hva? Jeg har det veldig bra, egentlig. Ja. Jeg har gaffelen min. Jeg har bananen min. Ja. Jeg har kaffen min. Og så har jeg Rune, Marius, Urian. Ja. Så jeg har det... Ja, bra. Det bra. Det bra. Marius Henriksrud, hei. Morgen. Morgen. Hvordan går det med deg? Det bra. Mm. Ja. Greit her. Mann av få ord, se. Ja, han trenger ikke å si så mye før han er nødt. Nei, det sant. Ja, det jo påvirkeløst. Så har vi førstegangsgjesten vår i dag. Det en Rune Kolbu, a.k.a. Bamse. Ja! Ja! Hallo? Morgen! Hvordan går det? Går det bra? Ja, det går greit. Ja. Endelig kveld opp. Ja. Ja, du jobber hardt om dagen du også. Gjør ikke det? Ja, jobber noen dagen. Ja. Det er noe det er det. Ja. Bra du innrømmer at du jobber hardt, da. At du bare du jobber. Jeg tenkte å bli ordføren i Kolby, jeg må. Ja, ja vel. Så det er spennende. Ja. Så kan jeg hete Bjarne Hansen. Ja. Ja. Kan jeg være varer? Hæ? Der kan du. Yes. Skal jeg hette Geirdes, Hjortnes? Ja! Just saying, liksom. Det er han, just saying. I dag så har vi en del nyheter å gå gjennom, faktisk. Også en bitteliten offisiell opplanere kunngjøring helt på slutten, som jeg skal ta med. Jeg tenkte vi kunne begynne med, som alltid, hva vi har spilt siden sist podcast, eller eventuelt bare siste uka. Og siden Rune gjest, så får han legge ut litt, synes jeg. Fortell hva han har drivet med siste uka. Yes. Hva har du gjort nå, Rune? Få høre. Spill the beans. Ja, det har jeg gjort da. Jeg har spilt WoW. Ja. Og så har jeg prøvd, hva faen har det hetet da? Outbreak, eller Outcast. Mm. Ikke Outlast, altså. Nei, Ben leiter spill. Ja, ah, ok. Nei, nesten da. Nei, jeg har egentlig ikke spilt så mye enda, egentlig. Nei. Jeg driver og prøver å laste ned litt forskjellige spill. Ja, ikke kommet så langt. Har ikke fått tid til å spille med meg nå. Nei, riktig. Nei, det er sånn det blir, det. Ja. Jeg fikk jo knapt tid til å spille i Valve Alpha, ja, den uka som var, så. Var du innom den, eller? Nei, jeg var ikke det. Nei. Det tok for lang tid å laste ned. Jeg hadde det gjennom på grunn av XCOM, vet du. Ja, riktig. Så fikk jeg det gjennom. Men ja. Jeg var ikke lasten ned det. Nei, skjønner. Ja, men det fair. WoW er det jo, det jo basically hovedpunktet den siste uka for de fleste av oss, uansett, tror jeg, så. Ja. Ja. Det er en liten gjenganger der nå. Ja. Marius, hva med deg? Det er to vanlige, da. Ja. Battlefield og Dota. Mm. Jeg vil se hva faen han har jeg spilt, da. Jeg prøvde etter. Jo, han spilte med Shadow of Mordor, da. Ja. Ja. Because it is like awesome. Og det er deg, ja. det etablerte vi vel forrige gang vi pratet om det, tror jeg. Ja, for så vidt. Awesome. Men jeg har nok spilt litt mer, for jeg er jo til 50 prosent på den gangen, altså. Nei, du er langt fra ferdig. Ja, jeg er bedre å kuke rundt, ja. Ja, riktig. Utforske litt grann. Ja, herregud, det er jo så enormt digert, så nå... Det er så jævlig leit at dette er et MMO.
på en måte, hvis du skjønner. Altså, tenk hvor gøy vi kunne hatt det med at vi tre hadde drivet og flyget etter Nyrann for å genke inn. Så Yrvan bare, jo, vi hadde ikke gjort det. Ja, jeg prøver å arbeide. Men jo, så har jeg spilt en ting til, det er Company of Heroes 2. Ja, akkurat. Det er jo en gammel kjenning. Ja, den er ikke så gammel, men jeg har akkurat kjøpt meg nye expansion som kom. Like, Uber Commando, og US something, something. Ja. Impressions. Er det nye classes, slik ting. Jo, det var egentlig veldig bra. Jeg har alltid likt Company Heroes, for det er fantastisk cover-system og alt mulig, så det er et jævla bra strategispill, og punkt om. Ja. Nei, det er stort sett det jeg hører. Jeg har ikke fått prøvd det selv, så... Men, ja, nei, men burde, du, da burde det, husker du. Ja, burde nok det. Det burde jeg. Hva med deg, Tor Idar? Ja? Har du spilt noe annet enn god? Nei? Ja. Har jeg spilt noe? Ja. Nei! Ja. Er det egentlig noe annet? Nei, altså, jeg har jo egentlig spilt WoW 3, men det har bare vært for at det skal outlevele Yrjan, slik at den blir oppgitt. Ja, ja. Det er jo, trenger bare en dag, hallo, så easy. Det er ikke lett å kjøre fra meg når jeg insisterer på å gjøre ferdig hver eneste lille krik og krok, da, på veien opp. Ja, altså, nå er det jo noen som tror det er det som funker, da, men... Er det ting, nei, men det har vært WoW, egentlig. Jeg har vel egentlig hatt lyst til å prøve å spille noen andre ting, men har vel på en måte tatt tid, egentlig. WoW tar tid, det. Jobb og jogging og diverse... Ja, jeg har stalken runer litt på Facebook, og... Ja, snappen runer litt og på kveldstid og sånt, da, for å prøve å hinte at den at «Hallo, liksom, har du...» Å finne på noe, kanskje? Ja. Har du lyst på 4 bagger av meg, kanskje? På seng, altså? Nei, fakt, det er slutt. Det er en kjekk måte å omgås på, synes jeg. Ja, det er det. Personlig så har det vært stort sett WoW på meg også. Jeg har fått til litt League of Legends på søndag. Den videoen ble jo... Ganske overleit, faktisk. Første vi hadde i 60 FPS og greier. Så det var bra, det. Og så har det egentlig bare stort sett vært WoW ellers. Jeg fikk spilt litt da i Evolve Alphaen, men det skal vi jo prøve oss å diskutere litt etterpå. Hva sa du? Alpha? Ja, Evolve Alphaen. Jeg fikk key av Marius og kompani, holdt jeg på å si. Eller jeg gjorde egentlig ikke det. Ferdig spill? Hæ? Uferdig spill? Hva er det dere bananer gjør? Det koster ikke peng. Jeg har ikke betalt for det, så det er litt noe fare. Det koster ikke peng, der kom det. Neida. Nei, men vi kan vel egentlig bare gå rett over i Volvo i alle fall, fordi det er jo noe vi har... de fleste av oss var jo ganske opptatt av det når det dukket opp, men det viser seg jo at det faktisk bare er jeg som har spilt det. Ja, så du som har faktisk spilt det da, hva synes du? Nå er det en Toride, jeg tok en Toride. Jeg må jo stille deg et spørsmål, deg sånn, ja, Yrjan, hva synes du om Evolve, liksom, fikk du noe ut av det, slik som du liksom så på deg gjennom den traileren og diverse greier, liksom? Feelingen av at det var en rune som stalker deg som digget beist i skøven der, eller hvordan var det liksom den opplevelsen? Kan jeg spørre deg, hvordan var estetikken? Estetikken? Ja, kunne du se for at en banan kom flyvende i spillet, kanskje? Hæ? Det hadde vært et bra trap for trapperen, bare legge ut bananskall, og så kommer en monster og bare, og så blir lingene på ryggen i sånn 2 minutter. Nei, det var egentlig litt underveldende, men jeg tror det er mest fordi jeg merker så at det er uferdig. Det er egentlig bare det. Jeg fikk ikke spilt så mye. Drøyt kanskje en times tid. Fikk prøvd hovedsakelig 2 av klassene, og så fikk jeg spilt monster 1 gang. Jeg klarte meg helt greit som monster
kom til level 2 i Valve-biten der sånn. Men jeg merket at hvis jeg hadde på high settings, og det var jo egentlig ikke noe særlig grafikkinnstillinger å bruke i det spillet der, i og med at det ikke er ferdig. Det var bare sånn high, medium og low, det var det du fikk på graphics options. Så, når jeg kjørte på high, så hadde jeg så mye muslag at det var uspillbart, rett og slett. Det var så mye acceleration og bullshit. Hæ? Vil du se ble V-Sync? Ja, men jeg har gjort det i Graphics Options i Nvidia Control Panel, så hvorfor det skulle stå på, det skjønner ikke jeg. Da må du disable Anti-Aliasing. Ja, det har jeg også gjort. Ja, så du følte da altså at et sånn kvalitetsspill som Evolve, altså i en alfa-fase, så var kanskje ikke high settings på grafikken det lureste valget? Nei, det var nok ikke det. Nei. Men altså, jeg må si at jeg synes jo konseptet var kult da. Jeg likte det, jeg likte settinga veldig godt. Mapsa var store og fine, det var mye stemning, og det likte jeg jo. Så jeg vet ikke, jeg sitter ikke igjen med noe dårlig inntrykk egentlig. Jeg skulle bare ønske at de kanskje hadde optimalisert det enda litt mer, men det skjer jo sikkert før release, i og med at de har utsatt det. Så, altså, ja, jeg er ikke veldig bekymret for at det vil bombe. Når du sier stemning, tenker du da litt sånn bymiljø, sånn type, du rusler ned over gata, nei, og du ser kebabkaren på andre siden, nei. Åh, vi sa det, hva skjer da, Jørgen? Eller tenker du litt mer sånn junger, du hører apene som sjusjer forbi, kanskje du ser Gullborg og Yrjan, alternative bror, og Rune? Jeg kunne definitivt se for meg Rune i det spillet der, i sånn camo, full combat gear. Og... ja. Gunner, he's a monster! Ja. Nei, det hadde vært moro. Jeg likte spesielt godt han supportklassen jeg spilte, for han hadde det epic beard. Så han var morsom. Ja, men det er synd flere av oss ikke fikk prøvd det da, i og med at da kunne vi ha diskutert det mye mer in-depth, hva vi likte og hva vi ikke likte og så videre, men sjansen er over, så da kan det hende det blir en alfa eller en beta-test en gang, så får vi prøve igjen da. Yes. Så det kommer sikkert beta før du lyser en gang med, så. Ja, antagelig så gjør det. Yep. Det er koselig. Vi går videre. Call of Duty Advanced Warfare, lansert denne uka, har fått stort sett god mottagelse overalt. Dette er faktisk det første Call of Duty-spillet jeg vurderer å kjøpe siden Modern Warfare 2, var det vel? Så jeg vet ikke, altså, alt av det jeg har sett av gameplay og liksom litt mer kritisk syn på det ser interessant ut. Jeg liker at det plutselig har blitt viktig med mobilitet og muligheten for å kaste seg litt rundt. Jeg synes det ser veldig spennende ut. Største problemet jeg ser akkurat nå er at jo mer mobilitet, jo mer kniv. Ja, jo. Det er så litt å knive i kod at det... ja, nei. Ja, nei, det kan godt stemme det, altså. Lettere å dodge-knive nå, da. Jo, jo. Så det blir jo... dodge-knive en legg, da, og så tryner du over, og så tikker du opp i flaske, og så flakser du av gale, så kommer dinosaurer og eter opp. Altså, det er jo samme opplegg. Men... altså, det er mer morsomt enn jeg sier, da, å flyge rundt og liksom kaste bananen i trynet på en, og så bare flyger du og gal, og så sprenger den bananen for så vidt, for det er en sånn fun factor-greie som du får kjøpt gjennom en eller annen fucking greie. Altså, ennå liksom, som Mari sier da, så sklir på en drit, og så får trynet skalla ned i glassbiter og sånn, altså, ja, nei. Du, ja, hvis du tryner inn i rute og stemper deg selv, gir deg automatisk knikkel? Jeg vil ha blitt penalty, så du får negativ stat av det der, fordi du dreper deg selv, da. Nei, altså, hvis en har litt tid på med fingeren eller noe, før du blir stabbet. Ja, der kan du faktisk gå, for da har han vært i teppet. Ja, liksom. Ja, da har det. Når Nyan skal på et beast med for eksempel hunteren sin, bare, ah, I got the beats in my shite, og så skjøt den. Og så kommer Rune og jeg etterpå og sånn, åh, den der trenger vi for questen vår, for den er så jævlig vektere. Og så, ja, det er en fall, ikke sant, da nyrer han, for Rune er etikk.
Ja, så ja, jeg kan forstå den hvis du da trøkker meg med fingeren din, og så går jeg gjennom ruta, og så stabber jeg hodet mitt der, liksom, og så devver jeg. Ja. Men nei, da må det bli dobbelt, fordi da får du poeng for at jeg devver, pluss at jeg får penalty, fordi jeg da, ikke sant, jeg dør utenfor. Jeg føler vi har gått litt av spor her nå. Ja, men det er bare, nei da. Men det er også et spill jeg har lyst til å kjøpe, da, bare for å ha sagt det, liksom. Det virker jo kult, da. Så. Jeg synes det virker kult, da. Men var det slik at det var lag-problemet, da? Nei. Wow, du er profesjonell på Segways. Du er god, er du. Ja, nei, vi skal gå inn på det, da. Det er artikler som sier at de har utviklerne lova dedikerte servere. Men det har ikke blitt implementert i spillet enda. Så problemet nå er jo det at det er en sånn peer-to-peer-type server-situasjon og litt dårlig nettkode og sånne ting, så du har lag-kompensasjon som er helt upålitelig og ja, funker ikke bra. Så per nå da, så er spillet ganske plaget av mye lag, skjønner jeg. Jeg er litt usikker på hvor ille det er på PC kontra konsol, for det står det egentlig ikke så mye om her. Men ja, det er åpenbart at spillet trenger dedikerte servere, da. Det, ja. Det er det vel ingen det er, som vil tvile på. Dessverre så har de aldri hatt det, da. Altså. Mm. De kjører jo bare like folk-til-folk-piss. Ja. Og da er det den kuksekken som har best linje, som mest som skal få ja. Opplegget. Ja. Og så begynner serien og sier, ha, så begynner den lastet opp, og så dør jeg det. Ja, ja nei, men da skjønner vi jo at det er en konsolpar, da, for en PC-menn ville jo aldri søtte og gjort andre ting mens du spiller. Det kan jeg skjønne. Streame og sånn samtidig. Det har det ja. Ingen grunn til. Nei. Men Rune, spiller du noe, har du spilt noe Call of Duty tidligere, sånn multiplayer? Nei, jeg har egentlig bare prøvd Battlefield det da. Ok, ja. Det er jo basically det samme også. Så du har holdt deg på den, ja. Du har holdt deg på den siden jeg gjør det. Ja. Men nå får du råd. Ja, det er så lenge siden jeg har spillet. Det er ikke det samme, du. Nei, det er ikke det. Jeg liker Battlefield mer. Ja. Det er ikke det samme, bare at du er litt lenger unna figuren dine. Vel, du kan ødelegge alt. Så nei, det er ikke det samme. Men synes du Advanced Warfare ser interessant ut da? I forhold til multiplayeren og sånn, eller har du ikke sett noe på det? Prater du med igjen? Jo, jeg har sett på det. Synes det så ganske greit ut egentlig, ja da. Men ja. Jeg vet ikke om det er like greit å være fortsatt med Battlefield eller det. Ikke sant? Ja. Ja, ja. Det så veldig slik da mobiliteten der så litt morsom ut egentlig. Ja. Nei, Da burde du prøve Titanfall. Det er mye ja, samme greie. Ja, det er så jævlig tøft ut da. Jeg har Titanfall, ja. Ja, ja, ja. Ja, takk. Ja, ja, avlyst det der, ja. Men hva med deg, Thor? Nei, altså, jeg har lyst til å kjøpe det, for ja, jeg fikk jo sånn Quakers feeling, og jeg bare, åh, kult, skal hoppe rundt omkring og få meg sånne kule greier. Jeg kan oppgradere, så jeg tåler mer. Ja. Men jeg slår unna, kan jeg bare flyge rundt, og så, backstep! Ja. Ja, det ligger ikke... Og så skal du flyge rundt, og backstep! Og så kommer Mario din game, og så, backstep! Og så kommer Mario sin game. Ja, sniper. Ja, du må love meg at vi tar en deathmatch en gang, og så har du den stemmen gjennom hele kampen mens du gjør det. Sånn at folk blir mest mulig irritert. Åh, kan du ikke backstep da? Åh, please! Si det, her er du backstep! Altså, hvis du ikke klarer det, så kjører voice enhancer. Ja. Eventuelt så kan vi alle bare skifte navn til Tyrone. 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 Jo, enough about that. Vi bare sier at det ser spennende ut, og så får vi se hvem av oss som kjøper det i løpet av de neste ukene. Så får vi prate om det da. Ja. Jeg har link og deg alle, så det er bare å kikke på. Den var ganske billig også. Jo, takk. EA har avlyst Dawngate, som var MOBA-en, eller Action RTS-en, som de drev å jobbe på.
skulle være en konkurrent til League of Legends og Dota. De hadde 18 Uff. Måneder med beta. Altså halvannet år med det spillet her i beta, og nå er det da altså skrapa. De hadde ikke den veksten de ønsket seg i medlemstall eller spillere, og nå er det borte. Jeg synes det er så... Det er ikke veldig likt EA da, egentlig, å jobbe så lenge med et spill og så ikke gi det ut. Vel, skulle de ta penger for det? Dawngate skulle jo være free-to-play med en sånn typisk... Nei. Der er det grunnen din. Hallo. Nei, det skulle være free-to-play. Der er grunnen, ikke sant? De klarer jo ikke free-to-play. Nei, de gjør ikke det. Og så er det sånn og så til og med sånn, en av de mer selgende casual games, Sims, liksom. Vi krysser fingrene for at spillet sug bolle, slik at du slipper å lage noe mer i serien, altså. Både DLC-er og diverse, liksom. Yay. Fuck. Hva er gærlig? Liksom, why? Why, bitches? Nei, jeg vet ikke at det, jeg synes det er litt rart da. Jeg må innrømme det, fordi Dawngate ble pushet veldig nå i sommer. Blant annet av noen ganske aktive YouTubere. Og alle syntes til å si at, vet du hva, Dawngate er faktisk moro. Men det ble da altså ikke nok til at det kunne redde spillet. De hadde jo en svær booth på, var det Gamescom i Tyskland i sommer? Det var Gamescom, ja. Ja, hvor de hadde streaming 24-7, og det var liksom ikke måte på hva de hadde gått gjennom for å promotere dette spillet, men nå er det altså borte. Så ja, nei, jeg sørger det ikke egentlig, det er greit å slippe enda et MOBA, for å være helt ærlig. Endre å se på gameplay tatt nå, en blanding mellom LoL, Dota og Strife. Ja, muligens Heroes of the Storm, og de hadde sånn samme greie med Heroes of the Storm, at du behøver ikke å være en spesiell type, du behøver ikke å være support eller carry eller sånne ting. De har jo sånn klasseløst system da, på en måte. Men, ja, da blir det liksom Strife da. Ja. Det blir nok bra, ja. Men vi får se. Vi går videre. Jeg har fått... Vent. By the way, jeg bare kampet den på koden, altså. Ja. Jeg sjekket downloaden på den. 50 gig. Ja. Det er svært. Det tar sin tid. Ja, så bare kjør. Ja. Ser hun det bare. Hei! Ja, du må kanskje land, du, Rune, før vi får lasten av deg. Ja, 2 megabit linje. Ja, du har vært i radiopist, du. Ja. Rune, det er sånn mobilantenne-rest-ting, han. Tor-Idar, har du plass til meg, ja? Ja, ingen problem. Kult, satte dere kjelleren sammen med resten her. Sammen med resten. Morsom. Hva vil du sitte og si for noe, Tor-Idar? Synes vi det som åpne? Sjefen for Xbox... Altså, han som er ansvarlig for Xbox hos Microsoft, da, sier at de har litt planer for å inkorporere PC-gaming og Xbox sammen. De hadde jo gjort et eksperiment med det her tidligere i form av Games for Windows Live, som funket forferdelig dårlig. Så det er jo fair å si at det er tvilsomt hva vi kommer til å få ut av det her, men det ser ut da som at de har lyst til å smelte sammen Xbox-interfacen med Windows 10. Det er det jeg tolker det som, da. At du har en slags... en felles plattform på både PC-en din og Xboxen din for å game. Jeg prøvde med Windows 8 også, men det feilet ganske hardt. Gjorde du det? Ja, jeg har ikke Xbox, jeg vet ikke. Å nei, stemmer, ja. Nei, men altså, de hadde jo ikke oppkobling hit og dit og alt. Okay. Men jeg sier bare Shadowrun, ja, så ja. Hvis det var noen som spilte det når det kom ut. For det var cross-platform. Ja, riktig. Oh my god, hvor dårlig det var. Ja, men altså, var det plattformen som var dårlig, eller var det spillet?
Nei, det Med plattformen, tenker jeg. De har jo flere ganger prøvd seg på sånn kryssplattformløsninger, Dildal, og det har egentlig aldri slått an, egentlig. Og det har nok vært på grunn av at de gruppene har jo vært veldig delt, egentlig. Ja. Konsolen for seg selv og PC for seg selv, liksom. Jeg tror vi går en par generasjoner til, hvertfall, før du kanskje finner noen som synes det er ok, liksom, uansett, egentlig. Du jeg sier bare... Som er veldig opp i dem at, nei, fuck, enten er det dart, eller så er det ferd med ingenting. What you say? Liksom, det er der fortsatt med, sånn. Så. Ja. Jeg sier bare PC Master Race, så det er ingenting som slår mus og tastatur, ikke en håndkontroll i hvert fall, ikke på skuttet. Og så kan du lure litt på med Xbox da, for har de ikke, ga de ikke opp noe sånn entertainment system, dildal, plattform, tank, bla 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 der, tror du? Jo. I tillegg til at det var ny CEO og diverse, så det ble jo på en måte en god del endringer der da. Så spør seg liksom om han der dotten her ikke lærte fra Balmer da, om... Ja. Så jeg, nei, han fikk ikke til, kanskje jeg kan prøve dette? Ja. Ja, det er jo ikke sant. Men altså, utenom det da, så er det jo at Microsoft driver og jobber med DirectX 12. Og det synes jeg jo er spennende, for DirectX har jo alltid vært et ganske solid produkt fra dem. Så det blir jo, jeg regner med at det kommer til å komme, ja, skal komme rundt neste år, en gang. I løpet av neste år så får vi DirectX 12, og da blir det altså... Jeg skal si deg når det kommer, jeg. Det kommer sommer neste år, og vet du hva før? Nei. På høsten neste år, da kommer verdens desidert beste spill på markedet. Jaha. Star Wars Battlefront. Jeg skal ikke si det. Altså, det er 5 minutter, ikke sant? Og da, gi en runa, da. Og vi skal vare Tokis som spredt rundt i skøven enda. Du får ikke lov. Du skal evok, du, Marius. Ok. Fridar. Ja. Jeg vil være Picard. Det er på en betingelse. Det er på en betingelse. Det er at den myrjan er Harry Potter. Ok. Boksen Harry Potter med skjegg. Det kunne jeg... Da vil jeg være smig. I could pull that off. Men nå skal vi se på en liten trailer, folkens. Vi er jo... De fleste av oss er vel allerede ganske begeistret for Far Cry 4. Eller? At hæ? De fleste av oss er vel allerede ganske begeistret for Far Cry 4, eller? Ja. Jeg har ikke sett noen ting av det enda. Jo, det har du. Ja, da får du se litt nå, vet du. Ja, det må vi da. Dette er det de kaller story trailer. Jeg er egentlig litt usikker på hva det skal bety, men det går vel bare på historien i spillet, i stedet for gameplay eller innhold, eller hva jeg skal si. Så det her blir altså... Historien til spillet er relativt lang trailer, så folk får finne fram brusen. Hæ? Til dem som ser på, så må de være modne. Ja, det er ikke noe, må ikke ha noe småttiser her nå. Du må være 17 år. Ja. Så, mat. Ja, men da kjører vi. Jeg har faktisk ikke sett den her selv, så det... Again, terribly sorry for what happened before. This is more what I had in mind. Now, Christian Wallner, who am I speaking? The son who returned to scatter his mother's ashes, or the lunatic who has murdered his way to the top of my mountain? You see what Pagan has done to this country. Like it or not. Your duties, Kirat, and your choices will carry weight. We need someone to break the stalemate between Amita and Sabal.
Stand with us, and I promise you, you will fulfill your mother's dying wish. This is about lives. We don't act, people will die. The right choice was obvious! I'm trying to take us out of your third world bullshit. People of Kirat, who do you cheer for? The brave elephant? The fierce tiger? Or do you cheer for the terrorists? Same man came out like this. But you will come out a king. Do what you came here to do. You were born to be wild. Pre-order now for a free upgrade to the limited edition. Includes 3 extra story missions. Yeah. Pre-order now. Far Cry 4. Available November 18th, 2014. Pre-order now! Pre-order now! Click and answer! Vi må pre-order! Herregud! Ja, da skal vi pre-order! Jeg fikk skikkelig sånn der James Bond-feeling med sånn der sexy musikk og... Det ser ut som en reskin over Far Cry 3, spør du meg. Jeg skal akkurat da si det, egentlig. Det ser ut som nøyaktig samme spillet. Så jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Det, altså, historien, jeg vet jo at historien er bra. Det virker i hvert fall sånn. Voice actinga er bra, og det er liksom... Jeg har ikke noe tvil på at det er et gjennomført spill, men hvor spennende er det å gjøre nøyaktig det samme som du gjorde det forrige spillet? Jeg vet ikke. Mer av akkurat det samme, ja. Ja, så jeg vet ikke. Vi får se hvordan det blir mottatt. Og ja, det er jo ikke lenge til det kommer. Var det 18. november det var? Ja, så ja. Far Cry 4, ja. Det ser kult ut. Det gjør det. Men vi får se hvordan det blir mottatt. Ser kult ut, men a bit pointless. Ja. Det er akkurat det jeg mener også. Gjør det? Ja. Ja, altså, det kommer jo stadig vekk mer tull der, så jeg kan skjønne at det... And again, amazing segue. Nå skal vi titte på et bilde. Jeg aner ikke hvor det her er tatt fra. Det ser ut som det er en Facebook-post fra Assassin's Creed-kontoen på Facebook. Jeg skal skifte til browseren her, så folk ser det. Jeg ser ikke noe! Er ikke du, nei. Du må åpne linken din, du, i show notes. Død! Ja. Show notes? Dette er altså... Nå fikk jeg egentlig lyst til å... Jeg fikk litt lyst til å shave meg, da. Nei, det gjorde du ikke det. Dette er nei, du skal altså, shake. Smooth skin som en rune. Det fikk jeg litt lyst til. Dette er altså det dummeste jeg har sett, tror jeg, i sammenheng med videospill merchandising noensinne. Her har vi altså... barberskum-containere. Flasker, hvor du hvis du kjøper da en bestemt flaske, så får du en spesifikk in-game sånn cosmetic item. Det er fint hvis det er kvinnefolk. Hæ? Det er fint når det er kvinnefolk, ja. Og ikke trenger det der. Så kanskje det. Må kjøpe det bare og ikke bruke det. Altså, dette er så tullet at jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne, egentlig. Hvorfor ikke Blizzard tenkt på at det er før? Eller EA, for altså, det står selv. For det aller, aller første, da, så har ikke Edge da innsett at skjegg er kult. Så det er jo det første. Ja, det er helt sant. Ja,
Og det andre er liksom at hva i all verden har det her med gaming å gjøre, liksom? Det, jeg forstår ikke det her, jeg blir så oppgitt. Jeg har ikke ord. Men du, hør nå. Vi er jo doksis over på den der Grow Beard-videoen. Ja. Og så de den, tenkte de, hvis vi counteracter det da, slik at de har spilt mye, og så har de vekst ut skjegg, ja, så må de bare si, og da kan de få gave samtidig. Jeg vet da faen. Nei, nei, det er bullshit. Ja, nei, jeg har ikke ord jeg for å beskrive hvor teit jeg synes det er. Men, hva er det du driver, Rune? Kan du skrive? Jeg vet ikke det. Kan du tegne, da? Nå tegner de. Stop them. You may not draw. Ja, når jeg går over, skal vi se, hang out. Der, ja. Du fikk ikke lov. Nei! Du driver med nå, da. Nei, jeg slutter. Jeg skal drømme, ja. What? Å, herregud. Ja. Oh, god damn! Ja, nei, vi går videre. Natural Selection 2 har fått en 2-year anniversary patch med en ny combat-modus. Vi skal ikke gå alt for mye inn på dette her, men jeg vil gjerne nevne Natural Selection 2 i det hele tatt, fordi av en eller annen grunn så festa ikke det spillet seg hos oss. Og vi var jo veldig glad i første Natural Selection. Ja, jeg sier å nei. Hvor mange timer har vi på det? Å nei, hvor mange timer har vi på det? Skal vi se. Du har ingenting. Ikke så mange timer. Ja, har du spilt det mye, Marius? Ja. Åja. Ok, som, ja, 32 timer. Ja, ok. Litt mer enn meg. Jeg har ikke Steam oppe nå, men jeg tror det er en sånn 10-12 timer jeg er på meg, faktisk. Ja, jeg har spilt det ganske mye. Det er lenge siden vi har kjøpt noen kommet, tror jeg. Ja, vi kjøpte en sånn 4-pack, Karre og jeg, som vi kjenner. Mm. Jeg synes egentlig det er et fantastisk undervurdert spill. Ja, jeg også. Det er jo så bra. Ja, det er bare problematikken har vært å... Fordi gleden i spillet ligger i teamwork. Ja. Og da når du da ikke har LAN å sitte på, og ikke har en fast gjeng med sånn 6 stykker pluss å spille med til enhver tid, så faller det liksom litt bort. Ja. Og det er egentlig veldig synd, for Natural Selection 2 er et veldig bra gjennomført spill. Og ja, mye, mye strategisk dybde. Og... Ja, jeg skulle akkurat spørre deg, hva er det spill var det du pratet om? At? Skal du se Natural Selection 2? Natural Selection 2. Du spilte Natural Selection 2. To timer. To timer. Og så er det avinstallert. Faen. Du Rydar. Du spilte Natural Selection med oss før i tida, du. Den Half-Life-moden, vet du. Ja, jeg spilte den nesten en halv dag eller noe sånt, tror jeg. Ja. Ja. Det sto med den zombie-panic og CS, egentlig. Ja, ikke sant? Så, jeg visste ikke... At den Torida hadde den gongen. Nei, ikke sant. At Torida bare ga opp han. Han var sånn, I don't wanna play with these people. Fuck you! Har du spilt noe NS2, du, Rune? Nei, jeg har ikke. Jeg har bare spilt igjen her. Bare spilt igjen her, ja. Det var satt for lenge siden. Ja. Nei. Ja, Thor likte det, og da tenkte jeg, da liker sikkert ikke jeg det, altså. Jeg er jævlig glad i WoW da, Rune! Jeg er dritglad! Herregud! Ja, jeg så det! Bli med! Bli peace! Nei, for min del så synes jeg Natural Selection 2 er veldig bra. Så, egentlig så har jeg lyst til å prøve en opplanerende spiller på det. Prøve å få opp 6 stykker på hvert lag eller noe, men det er jo ikke veldig populært, så antagelig så får vi ikke til det, men det hadde vært veldig... Det er egentlig veldig populært, men ja, ikke her. Ja, ikke sant. Korea kanskje, men ikke her. Men ja, det har vært den patchen vi snakket om da, uansett. Det er jo mye endringer i balanse, og så har de fått en sånn ny combat-modus som de... Som ikke har med commanderen og sånne ting da. Så det er litt variasjon i spillestilen der nå. Men det er det hele, egentlig.
Nå vet folk om det. Natural Selection 2, det burde man legge på minnet og så sjekke det ut, for det er faktisk veldig bra. Ja. Electronic Frontier Foundation vil gjøre det lovlig for konsumenter å holde liv i avsluttede online-spill. Dette er egentlig veldig kult. Det er snakk om da at brukerne eller spillerne av et online-spill som er avhengig av serverdrift fra utvikleren skal få lov til å ta over drifta når utvikleren har lagt spillet på hylla. Dette har vi jo skjedd med flere MMOs. Det har skjedd med Hellgate, blant annet, husker jeg. De kutta ut det. Første jeg tenkte på, jeg. Ja. Mm. Så dette synes jeg er ganske stilig. At de liksom har slått litt slag for konsumentene der, sånn. Du, er klar over at Hellgate er oppalt, men som? Ja, ja, jeg vet at det er nå brukerdrevet. Og det er jo godt initiativ, nei, for all del. Nei. Nei, det er jo noen japser som har kjøpt opp at det har relansert det. Ok, så ble det kjøpt opp, ja. Måtte være det. What? Måtte være det, ja. Ja. Nei, så det er sånn typisk sånn asiatisk estetikk over det, egentlig. Det er jo det. Nei, jeg synes det er ganske ordentlig. De har jo... denne nyheten her kom da samtidig som at Internet Archive annonserte at de hadde lagt opp en mengde med klassiske arkadespill som er gratis å spille, og ja, det skjer mye med det greiene der om dagen, med at folk vil holde spillene sine i livet, og det er jeg helt for å være helt ærlig. Jeg er enig i det. Ja. Sims 4 for svømmebassenger. Yeah! Yeah! Takk for drukken noe, Matt. Fuck no. Jeg vet ikke hvor mange som bryr seg, men vi skal titte på traileren for det. Fordi de har laget egen trailer. De har laget egen trailer. Den kommer her. Peggy 12. Det, seriøst, er det et angående en fucking patch? This is stupid. Se på alle de forskjellige bassenga. Hør på den pornomusikken. Jeg får så jævlig lyst til å bade igjen da. Ok, så du det psyko-gliset på ene kjæringa? Vent litt, jeg må hoppe tilbake. Se på hun rødt der. I'm gonna get you, bitch! Jeg kan sette på hvilket som helst pornofilm, og så kjører jeg musikken her avtatt. Ja, altså, hvem tror du kommer til å flytte inn på Paradise nå? Paradise. Du er gud. Du vet at når du må faktisk lage en ny trailer for at du må komme med ja. Basseng, da har de faen meg fått meg klaget på et fucking basseng! Ja. Det er så bra, altså. Det er så bra at de liksom har måttet virkelig liksom, nå får du det, hurra! Du skulle egentlig ha fått det til å begynne med, men nå kommer det! Ja, det er sant! Åh. Erik, fuck you! Ja. Apropos Shadow of Mordor, Marius. Har du fått prøvd Lord of the Hunt? DLC-en som kom nå? Nei? Ikke enda. Nei. Da går vi videre. For det er vi ikke noe vits i å prate om det hvis ingen av oss har spilt det. Jeg har fått en DLC.
Ja. Ja, men det greit nok. Ja, har du spilt det? Nei. Du har ikke spilt det, Thor. Morsom, jeg. Nei. Thor spiller bare WoW, ja. Det. Å, blod på tann. Blisken rett rundt hjørnet her. Hallo. Det er viktig å få med, Nick. Ja. 7. og 9. november. Hva skjer da, Kare? Jo, da skjer verdens kuleste ting. Hvertfall for oss som har e-tickets. Eller jeg er bort på Anaheim nå. Ja, men det er stream som er tilgjengelig for de som ikke har tickets, så. Nei. Jo. Dere suger, så dere får ikke noen stream. Jeg skal se Metallica, skal ikke dere? Nei, det skal jeg ikke. Jo, vi fant, eller jeg fant, en artikkel om e-sport og utviklingen økonomisk på den siden i Kina. På grunn av streamingavtaler så har til og med da pensjonerte profesjonelle gamere fått økt inntekten sin med flere $100,000 i året. Det virker som at streaming er definitivt den nye plattformen å tjene penger på. Er du driver med, Trine? Jeg vet ikke det. Jeg prøver å følge med, mens jeg driver og ler høyre med høyre mitt. Nei, altså, jeg fant en ganske kul artikkel, en ganske gjennomført artikkel om dette her. Det viser seg at dette da, hovedsakelig League of Legends-spillere de tar for seg. Nå er ikke League of Legends superpopulært blant oss fire, men det er jo helt klart en av opplanernes mest populære spill, det er det. Så de vil nok kjenne seg igjen i mye av det her. Dette er altså... Kanskje det går i slow motion, eller? Ja, nei, jeg ville si egentlig at tempo på League er ganske likt Dota, men... Nei, det er litt tregere. Det er noe så. Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg kan egentlig bare linke artikkelen på Facebook, og så kan folk lese den selv. Det er ganske ekstremt, den forskjellen som har skjedd nå bare de siste året, i forhold til det med streaming og... hva folk kan tjene på dette. Det er ganske utrolig, faktisk, hva man får til der. Ja, før vi har dagens kunngjøring, er det noe som dere har lyst til å ta opp i dag? Jo, det er noe. Det er BlizzCon, da. Det er at BlizzCon, jeg ser frem til det. Fordi at jeg har mest sannsynlig... Jo, jeg har jo faktisk jobb helgen min når dette her skjer, så ja. Jeg er jævlig bra for det. For jeg har faktisk e-tinket, og så får jeg til å få meg her. Det er dritbra. Også en annen ting, det er at Molten Core, det kommer 40 mann nå snart, så stay tuned, Kara. Det er vel 9. november, tror jeg, det skjer 40 mann. Det vil si at Rune, Thor, ja. Yrjan, ikke Marius, kommer til å være der. Ja. Join World of Warcraft guilden våres, for all del. Goddamn nerds. Veldig, veldig viktig. Hvis du ikke vil være med på World of Warcraft, så må du ikke komme deg på serien vår og bli med oss kulekara i oppladere-gilden. Nå har vi altså over 30 characters allerede, og det joiner folk nesten hver dag. Så for all del, bli med oss. Det er åpent for alle som er medlem i Opplandere, uansett hvor mye erfaring du har, eller altså, hvordan du liker å spille, hvor det spiller ingen rolle. Så ja, join for all del. Vi kan ta en kjapp titt på den traileren jeg lagde, da. Det kan vi gjøre. Skal vi se. Jeg må lete opp traileren. Random things. Da kan det hende denne blir flagged på grunn av copyright av musikk, men det får bare være. Det er så typisk. Skal vi se, her har vi en. Skal vi se. Der, gå. Let's go. Er du lei av å spille alene? Savner du Kolbu?
Trenger du en venn å kjøre moped med? Da har han denne Corvette-ingen. I ettertid så har jeg innsett at vi kanskje burde ha gått tatt litt slow motion walking i stedet for kjøring, men det ble kult lell. Ja, Marius, nå fikk du lyst til å joine, da. Jo da. Ja, men det koster penger, da, gud, vet du. I know. Hadde det kostet penger, så hadde det ikke gøy. Det er samme problemet som Terje har. Ja. Han vil være med han, men han gidder ikke å betale. Nei, faen, altså. Det er jo fortsatt 190 000 i måneden. 119. Nei, 109 ja, er det, faktisk. 109 kroner på det, ja, på det dyreste. Det er en pizza, da. Det er det. Det er en hel pizza. Det er andre på måned. Ja, for meg så er pizza en månedlig utgift. Jeg vet ikke med dere, men... Nei, ikke noe med det. Vi skal ta en titt på ukas YouTube-video, som vi egentlig nettopp har gjort, men vi tar en til. Dette er bare sånn for moro skyld. Skal vi se. Hvor må vi få lista? Der har vi den. Dette er en litt morsom snutt jeg fant tidligere i dag. Dette er en litt morsom sak hvis noen av oss har spilt. Hvem har spilt Bioshock Infinite? Yay! Yeah! Yeah! You know this guy. Dette er Booker. Booker's day off. Det er bare sånn kjapp source filmmaker-greie som jeg fant, som var litt morsom. Men ja, Booker skal på basketballkamp sammen med Elisabeth, så det blir spennende. Everyone knows it. Booker. That's me. What could be better than this? Well, how about this? That's not Paris, that's New York. Does this strike you as good times? Doesn't strike me as good times. Elizabeth, I swear to you, you're going to have a great time. Okay, have it your way, I suppose. Open it! That'll do. Breaking ball struck him out, and the Cardinals have won the pennant. No. What's happening? Molina leaps into the arms of... Did you get what you wanted? Tell me! Tell me! I'm so sorry, Anna. I'm never sure if... I'm sorry. Anna, who's that? Master Chief og Donkey Kong i bakgrunnen. Booker. I didn't ask for this. Jeg likte den der skikkelig godt. Det var hangover på slutten, så han har solbrille på seg. Det er herlig. Det er så dumt. Yes, men da er det tid for kundgjøringen. Skal vi se hvor fjerne YouTube er sånn. Der. Nå har det seg sånn at vi har fått en egen Mumble-server, ladies and gentlemen. No one cares! Så i stedet for å leache på WeHeart Gaming lenger, må offisielt takke de for gjestfriheten, at de har akkommodert oss der sånn. Det har vært veldig snilt gjort, men nå har vi altså da fått vår egen server. Jeg skal... Der har vi adressen på streamen. Den er nå aktiv, så dere ser den. Dette er den nye Mumble-serveren vår, så dere kan like gjerne koble på med en gang. Jeg driver. Adressen er altså no1.spillvert.no, port 65238. Da er det den offisielle serveren vår. Det er der vi kommer til å holde til nå fremover. Og gjøre alle opplanerne spiller og sånne ting. Der.
Alt av World of Warcraft men, også er også der nå. På, er det adressa da, som er NO1-spillbart.no? Ja. Ok. Ja. Porten er viktig, fordi uten at du har riktig port, så får du ikke connecta. Så det er greit å ha i tankene. Trenger ikke noe passord eller noen ting, det er fritt fram. Akkurat som på den forrige serveren. Så da vet dere det. Jeg lar den adressa stå oppe, frem til vi er ferdige, så folk får skrive den ned og sett på den. Jeg skal poste dette her på alle de nødvendige kanalene etterpå, sånn at folk får den. Ja. Søndagens gaming-event, der kom den her, vet du. Søndagens gaming-event er Smite, by popular demand, holdt jeg på å si. Det er et gratis tredjepersons MOBA. For de av dere som ikke kjenner til det, jeg skal lage eventet nå etterpå, sånn at folk får meldt seg på. Det kan bli ganske moro. Jeg håper at det blir litt vanskelig å få filmet det på en ordentlig måte, i og med at det er tredje person, og jeg får ikke noe særlig oversikt, dessverre. Ja. Og så får vi se hvordan det blir, men Smite er gratis, så det er bare å henge seg på. Jeg håper vi får i hvert fall nok til en 5-5, kanskje, forhåpentligvis. Det burde jo ikke være så vanskelig å få til. Men ja, Smite altså, på søndag. Da skal vi gå inn på de sosiale mediekanalene våre før vi gir oss. Det er det samme som alltid. På hovedbasen vår er på Facebook. Det er facebook.com/groups/opplanere. Der har vi alle diskusjoner og innhold fra brukerne og sånne ting. Den neste hubben jeg vil folk skal være oppmerksom på, det er Reddit. reddit.com/r/opplanere. Der er det også fritt fram til å poste morsomme bilder og ha diskusjoner om PC-er og hva som helst. Fungerer veldig, veldig bra, så jeg håper at flere joiner oss der og bidrar. Ellers er det jo twitter.com/opplanere. opplanere.tumblr.com har vi også. Vi er opplanere på Snapchat, vi er opplanere på Instagram, og så er det hitbox.tv/opplanere for den streamingtjenesten du ser på nå. Så vil jeg også nevne Steam-gruppa vår, for den har jeg en tendens til å glemme. Vi er også opplanere på Steam. Der har vi 106 medlemmer, var det vel siste jeg sjekket. Så det har gått seg til ganske bra. Steam vil også poste announcements og events, så alt vil være oppe for påmelding da, også via Steam-systemet. Så det er veldig greit at folk får med seg, synes jeg. Ja, ja. Mm. Ja? Ja! Wow, så kul! Ferdig! Ferdig! Ja, da er vi ferdig. Er det noe dere har på hjertet før vi gir oss for dagen? Ja, jeg har noe på hjertet før vi gir oss for dagen. Ja. Det er jævlig viktig, alle sammen, at når dere går på Snapchat, så tar dere og finner en som det står... Et øyeblikk, jeg skal finne. Ja. Ikke si noe. Da finner dere en som det står... B4M53 på, og legg til den personen. Det er en dritt sånn electromagnetic man, dude. Han jeg legger den til meg. Ja, legger den til, for at han er jævlig artig. Noen ganger så sender han snap når han sitter på dass. Andre ganger så sender han snap når han faktisk driver og ser på et andre leggkabel. Jeg mener altså, du vet, sånn leggkabel. Men det kuleste er når han er på kjøkkenet, for han er en jævlig flink cook. Ja. Vil du svare på det, Rune? Nei. Det står ubestritt. Ja. Ja, men det er bra. Stemmer det. Yes. Ja, men da tror jeg vi kan si oss klare for dagen, ja, folkens. Så da... Ja. Da sier vi oss klare for dagen, så ha det bra.
Vi snakkes neste uke. Alle holde alle ihop. Ja, da ses vi sammen på to plattformer. Battlefield og WoW. Takk for deg. Ha det. Ha det bra.